Vi tenkte vi skulle bygge oss en kjerke. Ja. Det ikke bare bare, vi kan ikke bare bare tomt. Vi skal la kjerka være noe nytt og noe ungt, som hele tiden lager nye ting og søker nye veier, sånn at folk vi kjenner skjønner litt mer av hva som greia med å ha en kjerka og be til Gud og sånn. Og det skal ikke være sånn at man må løfte mange tonn med tru og sannhet og rett og riktig. Og det ikke alt som like viktig, men vi må bygge glede. Og hvordan gjør vi det? Vi må bygge vennskap. Ja, det får vi vel til. Vi skal bygge gode tanker, kjenne hjertebank, og vi skal bygge bru med gode ting og tru. Det viktigste da er at kjerka den er eg og du. Alle sammen ser ikke ammen som de gamle snille damen. Noen vil bare rope, ja men det er jo ikke så mye reklamen. Og så står vi der og lurer og skule. Og så står vi bare der og gruer og truer med streika sammen. Mens ikke alle er som oss, eller helst som bare meg. Og du er mest som bare deg, og det kan vel umulig være riktig. Og hva synes Gud er viktig? At vi må bygge glede. Men hvordan gjør vi det? Og vi må bygge vennskap. Ja, det får vi vel til. Vi skal bygge gode tanker, kjenne hjertebank. Og vi skal bygge bru med gode ting og tru. Det viktigste da er at kjerka den er eg og du. Solo. Ting og tru. Det viktigste da er at kjerka den er eg og du.